For å si det sånn, nå har jeg vært her på Bømlo i 3 dager, da er øsepøst. Hva gjør jeg? Vi har brøksika hele gjengen, da drar jeg på sport i Bømlo. Treffer Lena der med et kjempesmil. Hei, er du her i sommer også? Jeg har fått meg sommermedlemskap, dratt mannen med. Og det første jeg ser når jeg kommer inn der, det er i skohylla, og så står det, og så er det sånn, kaffekopphylla. Altså, da har du skjønt at du må ha allsidighet i treningsbransjen, at alle kan ikke være like, men det står en sånn kaffekopphylle som er laget på sløyden, med inngravert sånn kaffekopphylle, som jeg da kan sette mine energidrikker på, og nøkler, mens jeg tar av meg skoene, i stedet for å sette det på gulvet. De har skjønt det, liksom! Og den er liksom ikke fancy eller svart eller sø, den er tre. Den er sløyd. Skjønner du hva jeg mener? Og da er bare, jeg kjenner bare varmen. Hei, dette er plassen for meg. Og gå inn der, løfte litt. Hvor mange øvelser jeg hadde der på sport i Bømlo i går da? Jeg tror kanskje jeg var oppe i 3-4. Litt tunge løft. Sitte der, scrolle på mobilen, slappe av, høre på musikk. Så du får kjempeeffekt av det. Hvis du gjør det litt, sånn litt kontinuerlig. Det trenger ikke være mye. Ikke? Og jeg har fått mamma inn der. Så hun har jo begynt med litt sånn PT og begynt å trene og har fått, hun er jo sprekedama, men merker at muskelmassen øker, altså. Og har vært der et halvt år nå, og du ser muskelmassen øke. Så det er shout-out til den jobben de gjør på sport i Bømlo. Det er, for meg er det liksom et virkelig et fristed når jeg kom til Bømlo. Jeg elsker det der. Det er så bra stemning, og det var så masse forskjellige folk der i går. Det var ungdommer, det var godt voksne, det var chill, det var rent, det var fint, det var optimalt utstyr. Altså det er det sharpeste av det sharpe du får der. Det er altså så insanely bra utstyr der. Det er top notch på alt.